Ja, det blir enda en varme dag i Merida. Ja, det er greit for Jesus å gå morgentur med hunden. Jeg vet ikke om han andre som er med siden av Jesus der er, om det kan være en sønn han aldri har fortalt om eller noe sånt. Jeg vet ikke om Jesus har barn. Det står vel ikke noe i Bibelen heller om denne Jesusen, for han heter egentlig Jesus og er naboen vår. Ja, riktig velkommen til denne torsdagens værblogg, som altså står i hetebølgens tegn. Hva var han sa han på lokalen? Det vi forventer i dag, det er hete. Nei, han sa regn da. Jeg vet ikke om det er så mange som har fått med seg akkurat han der litt uinspirert programlederen på NRK Lokalen når han skal introdusere innslaget om piratradio. Det finnes i radioarkivet på YouTube. Det er ganske morsomt. Gå og hør det. Ja, det blir i hvert fall varmt, som jeg har sagt. Og når det er varmt, så kan det være greit å bli kvitt litt hår. Så i dag så startet jeg faktisk dagen hos frisøren, og det er derfor denne værbloggen kommer såpass sent. Fordi at jeg kunne ikke akkurat sitte og holde på med telefonen mens jeg ble klippet det da. Så nå sitter jeg rett i nærheten av Balthazar. Balthazar har stengt frem til 12. Jeg håper at han åpner klokka 12. Men jeg var hos Balthazar i går, og da var det stengt midt i åpningstiden. Jeg begynner å bli bekymret. Det hadde vært veldig, veldig trist hvis vi hadde mistet bare Balthazar. Det er jo en av de beste varene i hele byen. Ja, her er frisørsalongen, så nå skal jeg inn. Etter det så får dere se langtidsvarslet og være i Stavanger. Og så kommer det en voldsomt viktig politisk sak i Norge helt til slutt. Den er så sinnssyk, den saken. Det er kanskje noe av det aller, aller verste jeg har hørt. Tenk at norske skattepenger går med å støtte islamsk terrorisme. Ja, det er faktisk sant, altså. Skattepengene våre brukes til å støtte islamsk terrorisme. Da jeg var liten unge og lå i lita seng, så visste jeg ingen verdens ting om fattigdom og peng. Det er ikke noe som kommer til seg selv. Kan vi ikke ta opptaket på dette? Da er det opp til deg og meg hva lei allting skal ta. Og husk på deg som Lenin og Marx og Mao sa. Og dra til helvete. Ja, dra til helvete. Ja, riktig god morgen, mine venner. Jeg har rett og slett ikke tid til å lage en kaffeblogg nå. Men jeg får spille den inn nå, og så redigere og laste den opp litt senere ettermiddag. For det at jeg skal øyeblikket gå over til frisøren, begynner å bli, ikke sant? Jeg er langt nå, nå må det klippes. Så jeg har frisørtime nå bare om ja, 50 minutter til. Så dere forstår jo at det går an å både redigere og laste opp på den tiden. Dessuten så må jeg lage vær i Stavanger, og vær lokalt også blir vel kanskje ikke før etter frisøren. Får se. Det går nå veldig fort å lage video med iPhone, men det er ikke helt gjort av seg selv heller. Så skal vi starte med å se på været. Det er jo det folk stort sett er opptatt av, og været er ganske bra, så det er ikke noe å utsette på det egentlig. Jo, for mye varme rett og slett. Jeg tålte bedre varmen i min ungdom. Det var ikke 38 grader sånn som jeg skal få i dag noe problem i det hele tatt. Det var bare herlig. Men etter hvert som jeg har begynt å bli gammel, så føles det annerledes. Ja, årsaken til at jeg helt tatt lager noe kaffeblogg i dag, det er at jeg ble jo ganske glad når jeg slo på NRK-trollet.
klokka 10:30 i dag og hørte politisk valgkvarter. KrF, Kristelig Folkeparti, de ligger an til å gjøre et rekorddårlig valg. Ikke noensinne har de gjort et dårligere valg. Men vil du høre litt av det de sier her da? Alle skal på kurs. Altså Kristelig Folkepartis politikk er å sende alle på kurs. Du skal på kurs i samliv. Og hvis du ikke får noe ut av det, så skal du på kurs i singelliv. Så skal du være på kurs i å bli far, å bli mor, å bli bror, å bli søster, å bli barn. Å bli foreldre. Og så skal det være kurs i å være far i ett år, mor i ett år, bror i ett år, søster i ett år, barn i ett år, foreldre i ett år. Og så kommer det et oppfølgingskurs som alle må gå på. Det er far i 2 år, mor i 2 år, bror i 3 år, søster i 3 år, barn i 3 år, foreldre i 3 år. Og så er det, kan du slappe av en stund, for neste oppfølgelseskurs det er å være far i 5 år, være far i mor i 5 år, å være bror i 5 år, å være søster i 5 år, å være barn i 5 år, å være foreldre i 5 år. Og så går det faktisk 5 år til neste oppfølgingskurs. Når du er 10 år, skal du på kurs i å være far i 10 år, mor i 10 år, bror i 10 år, eller søster i 10 år, eller barn i 10 år, og foreldre i 10 år. Og så hvert halvår så skal det være sånn oppdatering av samlivskurs. Det er programmet til Kristelig Folkeparti, det. Jeg synes det er helt fantastisk. Nå var det vist ikke ordrett gjengitt dette her, men det var omtrent det som han sa. Ja, dere hører jo stemmen hans i bakgrunnen, det er politisk valgkvarter. Som jeg nå hører for annen gang da, jeg spolte tilbake. For jeg hørte det først, og så tenkte jeg at jeg må jo ha det i bakgrunnen når jeg snakker om det. Ja, det er jo litt fint på den der playeren til NRK at du kan spole. Jeg tror at det så ut som gære da jeg gikk forbi. Men det var ikke det, altså, heldigvis. I går så snakket jeg litt om denne her, og nå ser dere han er tom. Det er ikke mer enn 1 liter øl, så jeg skal ikke akkurat påstå at det var fantastisk å drikke 1 liter øl. Men jeg dømte han vel litt nedenom hjem da, denne her. Det er tross for at det står jo Cruz Campo, men så står det sånn Cruz del Sur og så grønn etikett og... Men den er frikjent. Den er godkjent. Jeg kommer til å kjøpe mer av den hvis jeg ser den. Og den koster, var det 65 cent? Jeg tror det var 63 cent muligens. Den var i hvert fall påfallende billig i forhold til så dyrt så øl har blitt nå. Tenk at det... Du må betale 1,20 og sånt for 1 liter med noe så dårligt som Amstel-øl. Nei, det er på seg heldenskap fullt ut. Jeg vet ikke om Gustav er vågen. Er du det, Gustav? Det er heldenskap. Halvvågen. Ja. Det var noen andre ting jeg hadde tenkt å se, Jorg. Men jeg ser på klokka at jeg har ikke tid. Så dere får vente med det til i morgen. Kanskje jeg får skrevet ned noen stikkord for det. Hadde jeg bare hatt stikkordene her, så kunne jeg sagt det nå, men... Nail klimaavgift på kjøtt, den var i går. Og ikke tro er ingen tro, det er jo så åpenbart at det er alle dager, men det var i hvert fall det de hadde i verdibørsen i går, uten at jeg hørte på det. Jeg sa jo at de har jo ødelagt verdibørsen. Jeg har ikke hørt på han siden de utvider det fra 1 time i uken til å være et daglig magasinprogram. Det blir omtrent det samme, sånn som NRK-trollet ødela sånn av livet. Og de ødela jo også
verdt å vite. Men så utvider de der til å bli et sånn et langt magasinprogram. Så du må jo sette av hele formiddagen hvis du skal høre på Ekko. Men kan ikke gjøre det. Før så hadde du disse kompakte, kjekke programmene de gikk an å følge med i. Last deg ned podcast, sier du. Hva tid skal du ha tid til å høre den, ærlig talt? Det greit nok å laste ned en podcast, men du må ha tid til å høre den. Og døgnet har ikke mer enn 24 timer, så... Nei. Det holder ikke NRK-trollet. Jeg synes dere har gjort en dårlig jobb. Nei, jeg må til tannlegen. Jeg vet ikke om jeg har fått redigert været. Hvis jeg har fått redigert været, så kommer det her. Og ellers så kommer det... Ja, vi får se. Ha en riktig, riktig god dag. Dagen starter faktisk med sol i Stavanger i dag. Men ikke gled dere for tidlig, det varer ikke lenge. Det er bare et par timer. I ettermiddag så kommer regnet tilbake. Innen det så har vel temperaturen kanskje rukket å bli 18 grader. 18 grader regn er vel ikke akkurat drømmesommerværet, så det blir ingen drømmesommer i ettermiddagene. Og ja, langtidsvarslet er ikke noe særlig bra for de nærmeste dagene. Det er vel ikke godt for noen dager for å se det sånn, men det er for de nærmeste dagene det skal regne mest. I Spania der har det blitt riktig varmt igjen, det er hetebølge på gang, og det sprer seg opp over Frankrike. Kunne det bare nådd Norge, sånn at de hadde fått litt fint vær i Stavanger. Prøv å kose dere, selv om det ikke er godt vær. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap. Og det er hetenskap. Hetenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Heten skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heten skal folk ut uten lovvæsen til! Det jeg hører her fra NRK-trollet, det er så utrolig at jeg tror ikke du vil tro det. Men altså, norske oljepenger, oljeformuen vår, brukes til terrorlønn, til palestinske terrorister, til et såkalt palestinsk martyrfond. Der får familien til terroristerne penger ifra den norske staten for å bedrive terror. Det er helt utrolig. Altså, det eneste fornuftige du kan gjøre med familien til terrorister er rive husene deres. Både til foreldrene, til søsken, til onkler, til tanter, besteforeldre. Altså, er du i slekt med en terrorist som har begått terror, blir huset ditt revet. Men i stedet for så betaler staten terrorlønn, terrorlønn til palestinske terrorister gjennom noe som heter palestinsk martyrfond. Det er så utrolig at du må nesten ta og høre det selv altså på NRK-trollet. Jeg er helt sjokkert. Det er det verste jeg har hørt.